Hei, jeg skal nå si noe innledende om kontinuerlige funksjoner og grenseverdier. Funksjoner, det er jo noe vi jobber mye med i matematikk 1. Og for oss så vil som regel en funksjon f, det er en regel som til et hvert punkt på, som oftest et intervall i, som tar for hver x i i, gir oss en verdi i r på den reelle tallinjen. Funksjoner liker vi å fremstille grafisk. Det er nyttig å visualisere funksjonen ved hjelp av en graf, eller grafen til funksjonen. Da kan intervallet i kanskje gå fra a til b her nede på x-aksen, og så vil grafen være en kurve i x-y-planen. Så hvis jeg har en verdi, et punkt x nede på x-aksen, så vil jeg ha en tilsvarende funksjonsverdi f av x på y-aksen. Vi vil være spesielt interessert i kontinuerlige funksjoner. Det at en funksjon er kontinuerlig, det reflekterer den erfaringen vi har fra den fysiske verden om kontinuerlige bevegelser, at ting forandrer seg skritt for skritt. Hvis jeg hadde tegnet en funksjon som hadde en graf som så sånn ut, som gjør et hopp i punktet C, så tror jeg at dere vil være enige om at den funksjonen ikke er kontinuerlig. Dere vil sannsynligvis tenke på den funksjonen som jeg har tegnet her som kontinuerlig, fordi dere kan se at grafen er sammenhengende. Det er den populære definisjonen av en kontinuerlig funksjon, at den har en sammenhengende graf. Men hvis vi tenker oss litt om, så vil vi fort oppdage at det er en veldig upresis definisjon. Og i matematikk så er det viktig å ha presise definisjoner. Så vi må ha en mer presis definisjon av kontinuitet, av hva det vil si at en funksjon er kontinuerlig. Det vi da kan gjøre er at vi kan gå til grensebegrepet. Og vi kan da konsentrere oss om hva som skjer i et bestemt punkt. Når det er det ene bestemte punktet, så liker vi ofte å kalle det for x0. Så la oss se hva som da skjer i punktet x0. Vi sier at funksjonen er kontinuerlig i x0 hvis grensen til funksjonen, når x går mot x0, er lik funksjonsverdien f av x0. På venstre siden så nærmer x seg x0 uten at den noen gang er lik x0. Og vi ser da på hva som skjer med funksjonsverdiene når vi kommer stadig nærmere x0. Igjen så trenger vi da en presis definisjon av grensebegrepet. Jeg har her bare satt opp limes x går mot x0 f av x, uten egentlig å si hva jeg legger i det, utover at x nærmer seg x0, og f av x kommer stadig nærmere f av x0 når x er nær x0. Det vi da gjør, er at vi forsøker å uttrykke det mer kvantitativt, det med grensen. Og måten vi gjør det på er at vi så å si bruker et matematisk mikroskop for å se nærmere på hva som skjer i nærheten av det punktet x0. Vi er jo i den heldige situasjonen som matematikere at vi er ikke bundet av fysiske begrensninger som atomenes størrelse og den slags. Vi kan velge så små størrelser som vi bare kan forestille oss. Så vi tar dette mikroskopet vårt, fininnstiller det akkurat så fint som vi måtte ønske oss, og forsøker å se på hva som skjer i nærheten av x0. Måten vi gjør det på er at vi
fininnstiller rundt funksjonsverdien f av x0 her, med en passende oppløsning. Så vi ser på et passende lite intervall her, som kan være så lite det bare måtte ønske, og så zoomer vi inn. Så la oss ta en titt på hva vi da vil se i vårt matematiske mikroskop. Vi har punktet x0 her, og så har vi funksjonsverdien rett over her. Og så har vi den innstillingen vi har på mikroskopet, gitt ved disse to linjene som ligger symmetrisk om funksjonsverdien. Grafen til funksjonen, den vil komme gjennom denne stripen, kanskje på denne måten her. Nå er altså denne innstillingen så fin jeg måtte ønske. Vi kan velge stripen her så tynn vi bare vil. Det som er poenget når vi definerer grensen, er at uansett finhet her, så vil vi alltid kunne finne et tilsvarende intervall rundt x0, sånn at grafen holder seg innenfor stripen når vi holder oss innenfor det intervallet her. Så situasjonen er altså den at for dette lille intervallet her nede, så hvis vi kan tegne en strek ned sånn for å illustrere det, så vil grafen i sin helhet ligge innenfor den oppløsningen som vi valgte for mikroskopet vårt. Om jeg krymper det enda mer, ja vel, så må jeg kanskje velge et mindre intervall der nede, men jeg krever at uansett hvor fininnstilt jeg gjør det, så skal jeg alltid klare å finne et sånt intervall nede på x-aksen, sånn at kurven, grafen, funksjonsverdiene i sin helhet befinner seg innenfor den angitte finhetsgraden. Det fanger dette som vi forsøkte å si med ord, at grafen er sammenhengende. Og det fanger kontinuitetsbegrepet. Og det går altså gjennom denne måten å definere grensen på, som er viktig både for kontinuitet, for definisjon, en presis definisjon av kontinuitet, og senere i neste omgang vil dere se at det er det vi trenger for å definere den deriverte av funksjonen.